nå, eller er det godt? Ja, varm opp litt til helga. Du, jeg spør deg av gusen min ut på asfalten. Jeg fjernet ugress. Ferdig. Smile, bitch, you're on camera. Hei, jeg gjør du også. Nå skal jeg gjøre klare BMW-en til GS-treff. Nå skal jeg enheten få kjørt seg. Og en Svensson. Det blir faktisk første konkurransen for min del i enheten. Men jeg har ikke meldt meg på NDC i år, det har jeg kjørt. Nei, jeg følte at da måtte jeg kjørt meg mye mer på bilen hvis jeg skulle konkurrere på det nivået som er. Ja, den der, ja. Jeg må kanskje ta den der. Nei, årets flyg her. Nei, jeg skjønner faktisk ikke hvorfor jeg fikk den her, altså. Pokal er pokal, ja. Ja, nå er Kari ringt til GS-sladden, som er så fint dette. I dag er tirsdag, vi skal kjøre på fredag. Så blir det litt travet til litt her. Det er kjent stil, det. Siste liten reising. Ja, jeg må jo inn med interkuleren, den må jo språkke, så den er på sveising. Nye kjøleslanger, for de begynte jo plutselig å leke, for de går jo helt fra motoren til bak i radiatoren. Her har jeg jo vært av med girkassa. Tilpasset den i GTR-en, så den satt vi opp i går. Så nå gjenstår det mellomakslingen, den ligger der. På tide å få fingrene ut, jeg kommer til. Neste. Times arbeid, det er på tide med litt mat. Det er ganske bra kombo her nå. Peanøttsmør, roast beef, kyllingpålegg og hvitost. Nå skal vi til Thoresen Automotor, gamle naboen, hente interkuleren. Han har sveisen, og jo en 10 cm sprekk. Da vet du, ferdig sveist, så god som ny. Skal vi kjøre forbi ham nå? Bare vente på hver klare sikt. Da vet du, skal vi få kappa av slangen og få på en ny fittings. Ja, ja. 15 cm kan vi kappa. Vi kappa 15? Ja. Så der, ja. Da snakkes vi i morgen igjen. Vi kommer i morgen. Håper jeg. Takk skal du ha nå. Ha det. Skal ikke ryke av den her. Skal jeg skru ut fittings? Type 50. Husker du ikke hva som er opp og ned? Det var vel en 15 cm, ja 10-15 cm sprekk her. Den var revnet, så den har fått pusset den og fått svesa. Men du må ha på reima først. Jeg har lånt bort reima mi. Bjørn Inge ville låne reima mi. Og sa han at du var litt slitt og rufsatt, men det var bedre enn han hadde sånn, for den var revnet. Så går det, vet du. Vi ser noe som er alt her, da.
Ikke hverdagen, tror jeg, men jeg tror det sånn. Ja, døkter en sånn, gitt. Jeg synes ikke helt hvordan jeg tok den ut, men... Sånn var det. Sånn da. Frem med ordet. Der vet du. Man går gjennom hålet. Jeg tror kanskje jeg må utvide litt. Nei, det går kanskje. Ja, det går det. Nå hopper jeg som Volvo-liste, så ikke skader slangen. Jeg skal jo tette rundt slangen etter hvert, men det blir litt midlertidig. Der da. To millimeter til, så er det ikke godt. Det er best å trene her nå. Blir hvert av slangene. Fits like a glove. Nei, vi stod nå egentlig og pratet mannskitt. Vi holdt på med noen GoPro-feste og forskjellig, og var egentlig ferdig. Skulle begynne å sule sammen. Så bare kikket jeg tilfeldigvis ned i motorrommet, så... Oppdaget at det var en lang sprekke på interkuleren her, i overkant også. Det er godt gjort at den har sprokket i nedkant og overkant samtidig. Men hvor lenge jeg har kjørt med den, det var litt spennende. Det skulle godt gjøre at to sprekker kommer samtidig på slutten av forrige kjøringen, så kanskje den har vært sånn lenge. Kanskje den går seg kule nå. Borte da. Der ja. Det er noe på håret. Det går akkurat, men jeg holder det. Ja. Tung, det er.